Hola amigos, det blir bare en veldig kort videoblogg i dag. For det at været er ikke så verst, og det betyr at vi har en god del å ta igjen etter de dårlige dagene vi har hatt. Vi må ut, og vi lager en video for et firma. Vi må jo få inn ja, mye inntekter, blir det ikke. Du vet, spanske firma har jo ikke å betale noe særlig da. Så det mye idealisme i det også. Men vi skal i hvert fall lage en infovideo nå. Så man må gå. Jeg skal bare drikke opp denne koppen med kaffe. En ting som jeg er glad for, det at ikke alle er like intelligente som mennesker. Og jeg må si, jeg er så glad for at fuglene ikke er smarte. Tenk smarte fugler. De kunne utrydde hele menneskeheten på få dager. Tenk deg hvis de hadde planlagt litt. Så det klar, når bønnene sår, så de, nå har de sådd, men vi spiser ingenting nå. Vi tømmer jordet i løpet av natten, så hadde de rykt ut og tømt jordet for såkorn i løpet av natten, og vi hadde ikke fått noe mat å spise ifra det jordet. Og så kommer disse her broilerne. Vi er alle broilere, sa Bredd og Greve for mange år siden. Jeg lagt en film om kyllingproduksjon. Så kommer disse oppdrettskyllingene. Hvor mange er de? 100 000 i en låve. Eller i et produksjonslokale. Så bare setter de seg oppå innehaveren når han kommer inn. Altså, hvor mange kilo blir det? Blir ikke han ganske skvist? Jeg tror han blir ganske skvist. Nei. Jeg er så glad for at kyllinger og fugler ikke er intelligente. Det hadde vært grusomt hvis de hadde vært det. Nei, jeg tror ikke det blir så verst vær i dag. Jeg tror disse lette skyene forsvinner. Ja, i løpet av en times tid så tenker jeg at vi har blå himmel. Ja, det så ikke så helt galt ut, det gjorde ikke det. Og det blir bare, altså de skyene de har allerede forsvunnet, nesten helt. Men jeg kan ikke oppdatere videoen hele veien når vi får lastet den opp. Ha en fin dag.